Hei, hei alle sammen. Så herlig sola midt I Tønsberg. Dette veldig bra. Det så godt. Kunne senke skuldrene og kose seg litt. Nå sola begynner å varme litt. Det så bra. Vi jo ute her. Vi reiser jo egentlig rundt I mange byer og sånne ting. Men jeg må jo si jeg liker meg best I Tønsberg, ja da. Det min beste by. Det framfor alt også Norges gamleste by. Det Tønsberg. Og det en herlig by å være I. Amen. Vi evangelister. Det har ikke noe med taklister å gjøre, ikke gulvlister, men evangelister. Det helt andre lister, kan du si. Ja, og vi trives og så går rundt og sprer evangeliet. For da det snakk om en sannhet, og det ikke noe tungt og leit og trist med det. Det bare glede, forstår du? Det et godt budskap å komme med. Halleluja. Det snakk om vinn-vinn, forstår du? Det ikke noe ta på det. Det fordi at det var en som gjorde alt sammen, så vi slipper å gjøre noe. Og det handler om at det var Jesus, han døde for oss på korset, sånn at vi kunne arve et evig liv. Halleluja, tenk så fint det Og en annen ting at han har forberedt en arv til oss. Jeg har lyst til å prate litt om det. Du skjønner at det en arv. Det handler om et testamente. Du skjønner at når et menneske dør og forkant av hans død, så vil han gjerne skrive og opprette et dokument som heter testamentet. Testamentet det ikke aktivisert, blir ikke aktivisert før den personen dør, erklært død. Da vil testamentet være aktiv, forstår du. Halleluja. Og du skjønner, her kommer igjen et voldsomt testamente som har skrevet til deg, og det Bibelen, forstår du. Halleluja. Fordi at det var en som døde, og det var Jesus Kristus, og da forberedt for deg en kjempearv. Halleluja. Og du skjønner det at hvis du har en rik onkel I Amerika og du kan arve noe, så det at hvis du dropper det I postkassa, det en tjukk katalog med masse dokumenter fra en advokat I Amerika, så sier at du har en rik onkel som død. Han eide 3 fabrikker, vet du, og så hadde noen gårder. Det flest av millioner, bare å flytte og overta. Bare dum, vet du, hvis du hiver den katalogen, og hvis ikke du begynner å studere de dokumentene som har med testamentet å gjøre, at du kan arve dette her. Sett deg inn I dette her, hvilke styrerettigheter du har på forskjellige fabrikker og alt dette her. Studer de papirene, så kan du bli rik. Men kanskje det at de papirene og dokumentene krever noe av deg, at du må forlate det livet du har I Norge. For du må flytte til Amerika, forstår du. Og så må du overta fabrikkene og alt der. Du må inn på konsern og alt sammen, vet du. Og overta deg svær deal. Da må du oppgi det livet du har I Norge. Du må da slutte å jobbe. Du må selge huset ditt. Og du må flytte til Amerika, forstår du. Og da må du oppgi det gamle livet du har. Og det det Bibelen snakker om, det at du skal få en god, gjev arv, forstår du. For at Jesus, han før han døde, så skrev en testamente for oss, at vi kan arve denne jorden, vi kan arve himmelen, og det en kjempefeit arv vi snakker om, altså, det helt rått. Og det din, hvis du bare tar imot. Men det det at vi to, forstår du, vi må gi opp det livet vi har her I Tønsberg, for vi skal innta et nytt land, og der det kjempearv å overta, forstår du. Så når vi følger det som står I testamentet, forstår du, så får du se det at det en kjempearv du får, forstår du. Og det så enkelt alt dette her, for det handler om at meg og deg, vi bor bare på kne og så be om tilgivelse for våre synder. Det de syndene som meg og deg har gjort, som Jesus døde for. Så hvis vi kan bare legge det vekk, forstår du, og så si, ok, far, ta mitt liv nå, og så går jeg rett inn I arven. Det big deal. Jeg snakker om vinn-vinn, vet du, og det til deg, vet du. Det helt konge. Jeg bare liker å prate om dette her. For det en så svær arv. Halleluja. Og det står, Bibelen heter da det nye testamentet og det gamle testamentet. Så derfor så, nå fikk du greie på hvorfor det står om testamentet I Bibelen. For Gud skrev I testamentet før Jesus døde. Så det det du arver, det sånn, og det snakk om rikdommer, som du bare kan drømme om. Det kan bli ditt, for Jesus betalte for prisen. Han vant over hele verden, forstår du. Han vant over djevelen. Han tok forbannelsen på korset. Han tok dine syndommer på korset. Han tok all synden og forbannelse, forstår du. For at du skal slippe å være under forbannelsen. Du kan vandre velsignelsen, og så komme inn og innta den arven som Gud har lagt foran for deg. Han ønsker at du skal være over og ikke under. Gud ønsker at du skal være hode og ikke hale. Satan prøver å underkue menneskene og holde dem nede I sykdommer, død, plage, ensomhet, forferdelige greier.
Men Gud ønsker å ha deg I frihet, forstår du? At du skal ha det godt, forstår du? Tenk på hvordan det var I Edens hage når Gud skapte Adam og Eva. Det var ikke noe undertrykkelse der. Det var ikke noe sykdom der. Det var ikke noe fattigdom der. Nei, det kommer fra Satan når han kom inn her. Han hatet oss, for vi har skapt I Guds bilde, og det ikke han. Han sjalu, vet du. Halleluja. Men Jesus har vunnet over han. Ta imot Jesus, så får du en del av den seieren også. Så inntar du den arven som Herren har lovet deg. Og den din. Halleluja. This is your day. Grip sjansen I dag for den din. Halleluja. Og så nå skal ikke jeg mase mer på deg. Takk for at jeg fikk låre ned ditt øre I dette solherlige været. Men jeg har lyst til å si at her oppe på senteret, så fikk jeg be for en gutt, og han hadde ADHD. Og han ble kvitt det. For det en sykdomsdemon som jeg fikk hivet ut av han. Og når den kom ut, han fikk helt totalt forandret sitt liv, og han ble kjempeglad. Han kom inn I en hvile og en fred. Du skjønner, vi går ut og gjør ordet, vi ikke redd for det. For Bibelen sann, og den funker. Og meg og hun her, Heidi, vi har sett så mange mirakler. Vi kunne skrive bøker. Men vi har på film her sånn, halleluja, alle mirakler som skjer rundt I Norge. Det vår hverdag å se mirakler. Og vi vil gjerne be for deg, uansett sykdom du har. Det migrene? Det trettet? Du sliten? Du har vondt I rygg og nakke og arm og sånt noe? Jeg legger hendene på deg, du blir garantert helbredet. Ikke det at jeg helbreder noen, men Jesus har allerede helbredet deg. Han gjorde det for 2000 år siden, for han tok alle sykdommene på korset. Amen. Halleluja. Sånn det. Tusen takk for meg. Da, når hun har sagt det, så synes jeg det veldig spennende å fortsette med å si det at vekk opp døde. Hallo, ikke de døde? Blir ikke de bare jord? Ikke mørkt da? Det bråstopp? Nei, det ikke det. Fordi at du skjønner det at Gud sa til den hellige ånd og Jesus I himmelen, så sa han, la oss skape menneske. Han sa ikke, la meg skape menneske, men han sa, la oss skape menneske I vårt bilde. Det Faderen, Sønnen og den hellige ånd, og vårt bilde. Det betyr at du og jeg jo treende vi også da. Jeg en ånd, jeg har en sjel, og jeg bor I en kropp. Men tenk bare, Gud han åndet jo sin ånd inn I Adam, og I Gud så det ingen død, det ikke noe sykdom. Gud, den eviglevende ånd, han ånder sin ånd inn I Adam. Da blir Adam eviglevende ånd. Forstår du meg? Så når du sønn og datter av Adam, så har jo du også den eviglevende ånd I deg. Så din evighet har startet. Når du ser deg på selv I speilen, vet du, når du våkner trøtt og fæl, så ser du deg I speilen, vet du. Så lurer jeg på han tullingen du ser på der. Og du skjønner det at det jo egentlig ikke deg, forstår du. Men du har jo ikke sett deg selv, vet du. Du har jo bare sett kroppen din. Den skal ikke arve Guds rike. Men du skjønner det som på innsida deg, det en eviglevende ånd. Den har ikke du sett. Du skjønner du har skapt din fader, sønn og den hellige hans bilde, forstår du. Så din evighet har startet. Du kan ikke dø. Din slekt lever ennå. Adam og Eva, de lever ennå. Det ingen som dør av mennesker. Dyr dør. Gud har ikke ånda I noe dyr. Apekatter har ikke evig liv. Jeg måtte ta den. Så Julius, han ferdig når han går I tårbær, skjønner du. Og min Gud har ikke noe apekatt, det må jeg bare si. Og jeg så glad for det. Neida, Jesus veien, sannheten og livet. Og du lever evig, forstår du. Amen. Halleluja. Takk for meg. Amen, halleluja, halleluja. Amen, Gud bare vil signe deg I Jesu navn. Jeg bare på Facebook, forstår du? Og når jeg lager en liten gruppe Og den telefonen vi blir redd Rista på bordet, forstår du? Det bare akkurat som hører et maskingevær Og det det for noe? Det meldinger på Facebook Det hundrevis som slenger seg inn I gruppa Og det bare vokser og vokser og vokser Og vi deler Guds ord der, forstår du? Det Herren som gjør